stein for deg, det ikke noe ukjent fenomen. Nei, det jo en realitet, kan du si. Det du virkelig må forholde deg til. Det jo steinrik morenejord, som går til Nærøy. Ja, jeg har en 450 mål dyrke hjemme, og antall leier 950 omtrent. Og da driver jeg kønn og potet I 28 år, så nå blir det år 29, da du potet på første rundt. Hva årsaken til den overgangen? Det jo da litt mye å gjøre på en mann, og da vant han og valg, og da kutter jeg ut potet av nattspær med kønn. Hva det for noe kønn du dyrker da? Nå det I år kønnbygg, mest termus, så blir det litt heder 600 tillegg. Håpet jo at det skal få sånn noen 100 mål med høstgate til høstnatt, så kunne jeg fått en kvalitet på den. Det morsomt med høstgate, den kan gi veldig bra avlinger ut der han gjør det. Det morsomt å dyr med det. Ja, og den, det rå å få overvintret ned ved Mjøsa? Ja, da, det går helt fint. Altså, det jo for sånn I ordentlig tid. Jeg jo igjen direkte sånn høstbeita, da synes jeg må så den litt før. For da kommer litt artere. Men jeg tror det kan hende på grunn til at det var helstøp der, og da blir det jorda riktig så varme opp av sola, så da kommer den litt artere. Så jeg bruker da sånn helst innen den 5-6. September, helst til det å sånn høstbeita. Hvis du jordarbeider litt, så kan du drøye litt grann til, for da blir jorda mørkere og mer oppvarmende. Fortell litt hvordan du har jordarbeidet og sådd opp igjennom. Tidligere så har jeg jo på helstub, da har jeg brønnet og kjørt en tur med sådgassar og sådd. Enten da, så har jeg direkte sådd med multivader VM-sommerskjen. Dersom jeg da har vært I potetter, så har det vært kjørt med Vibroflex og sådgassarve og sådd. Nå I år så har jeg da kjøpt 4 meter lemken skålar og kjører den en tur, og så sår jeg. Og hvordan synes du resultatet da blir? Nei, jeg synes sådgassarve har vært I ganske så bra. Ja. Litt problemer med stein av og til at den setter seg litt på etterharve, enn så lenge, I hvert fall. Også at jeg har funnet ut at jeg skal ikke, jeg må harve omtrent I samme retning som jeg skal så. For da det blir liggende litt jord på siden av skålharve. Jeg får ikke gjemt nok, så det, hvis jeg står tvers over harvingen, så hopper det for mye. Hva har erfaringene vært med å direkte så? Hvorfor har du gått litt bort ifra det de siste årene? Erfaringen med direkte så har egentlig vært ganske bra, synes jeg. Jeg synes jeg har fått bedre avling over større kuler, for jeg har innsikt at jorda bevarer fuktighet bedre når det regner. Grunnen til at jeg vil gjøre litt med jorda, det at nå har vi hatt flere vintre uten så mye tæla. Jeg synes jorda har vært litt avslammet, så jeg vil hente den litt mer. Og på grunn av mye stein, så det litt akkurat I det hele tatt å pløye, så da det greit med skålhag. Og så når du ferdig sådd, så det konsekvent tromling, eller det strategien? Da må vi tromle. Litt stein blir uansett dratt opp. Så etter har du litt vekk, så da det for å sikre seg, så steinfast og kan gå med på småstein, så det bedre å kjøre med trommelen. Da kan den som tromler ta med seg en eller annen stein uten lyns oppå, og resten fra småstein, den blir trommel ned. Det skal jo tromles uansett. Du kjørte jo VM finsk direkte såmaskin tidligere, og den ble jo kjøpt opp av Multiva. Nå det jo Multiva-maskin du har. Hva erfaringen med den type såmaskin? Du har jo så for å gjøre seg litt samme spåla, så det mindre som går I bakken og råper opp. Det gunstig. Du har spåler som står imot den, så da maskinen blir ikke dratt dyrlengs på noen måte, for de står litt grann imot den og lager en V, så kunne gjørsel bli slept ned I. Du har jo lavtrykk på denne maskinen, som gjør at du kan presse den ned, selv om du har ganske hard bakke.
hvis du da ikke har jordarbeid til det hele tatt, så det går greit på direkte sommer. Og det labtrykket, det justerer du underveis? Der kan du justere videre det skinnantallet, utifra og halv bakken her. Når jeg har jordarbeid da, så da har jeg infiltrert på det hele tatt. For da skjærer jo skålen seg, og sårorganet er såpass tunge at de presser jo ned, presser seg litt ned i bakken likevel. Så når det løs jord, så det ikke noe viktig å sette på noe labtrykk. Innstilling av sådybd og den slags, hvordan er det å bruke maskinen og komme i gang? Og innstilling er grei, den du flatt en tak på vår stav som indikker og gyftet skal stå. Og så må du gjøre deg frem og feile og bomme litt grann, kanskje. Men du må jo ta maskinen da, så se gyftet egentlig ligger. Men når du har fått spilt den, så er den ganske grei, men samtidig så må du ta høyde for at hvis det et røst ståbed, så vil jo også hjulet som føler og gyftet går, og gå litt dypere, så da går du litt lengre i bakken. Hva det for noe dybde du sår på nå? 3-4 centimeter. Håper jeg, i hvert fall. Ja, hva er suksessoppskriften på en god byggavling? Nei, det må være at du gjør de riktige tingene den riktige tiden, og så at du må ha litt hjelp til høyere makter, så du får en bra start på veksten. Altså, det jo å få en grei styring og lufting med alfa og omega. Har du fått det, så da det bare spørsmålet at du får nok næring i form til gjørsel, og at du får nok duktighet, men ikke for mye. Så jeg har satt planta, og kjenner seg jo på at du får et jemt og fint plass. Det er ikke det jeg begynner med, det det som alfa og omega. Du kjører jo Klas traktor. Hva er årsaken til at du valgte den, og hva er erfaringene verdt? Årsaken er vel at det vel det som en ny merke til Lenemaskin, og som gammel Lenemaskin-kunde, så det greit å ha noe som de kan skru på og forhandle. Erfaringen med den har nå vært at den er noe godt fornøyd med den. Det er en grunn til at det står tilbake satt for så mye enda. Så vi får tro at de valget blir såpass bra at de kan serve eksisterende kunder og gå fram tid fremover. Ja, for du har kjøpt mye hos Lenemaskin, eller har mange produkter derfra? Ja, jeg har vel 4 traktorer som har kommet derifra totalt. Og en trøske som er derifra. På maskinen og harv, og da har det vært litt. Hvordan er du bor jo ikke så langt unna, hvordan er oppfølgingen? Jeg godt fornøyd med oppfølgingen for Lenemaskin. Det er det som er alfa og omega merket har kanskje ikke så mye betyr egentlig, så lenge verst og forhandleren følger deg opp, så er det viktigste. Hvordan ser våronene ut fremover nå for din del? Nå er det vel uvanlig tidlig, en fasodd mye tidlig, så det er jo bra. Da er mye jorder som ligger, så det er at litt nø med innbordet og hjørner og med tæla under. Så da spørs om man skal vente til hele skiften er ferdig, eller om man skal drive og dele opp. Og da er jeg ikke så interessert i å drive og dele opp, så vi får se om temperaturen blir nærmest viktig. Men det er slik som det ser ut som nå, så vil den jo være ferdig med alt på april, og da vil det være helt utrolig egentlig, men da blir det for tørt fra det siste, og så er det ikke bra hel. Så prøver å få gjort den gjøre laglig jord, og så får den heller vente med resten, så jorda blir laglig. Ja, da får du ha masse lykke til videre i våronna. Jo, takk for det.